Det var min første audition på mange måneder. Så var det tilbake på jobb. Jeg kjører en schnitzelbil. Det er ingen dårlig jobb. Jeg gir tross alt mye glede til barna! Schnitzel! Ta en ekstra med, ha den i din lederhose. Hæ? Hva i schnitzel? Schnitzelbilen! Jeg har blitt plunder. De har stjålet alt! Åh, så synd da. Det er ikke lett å jobbe i godtebransjen for tiden. Jeg blir...